Uma Copa. Acho que vai conseguir, vai? Acho que conseguir, né? Holder på med å skrive en bok, blant annet om tema influencer marketing. Kommer til å være en del av det, så reiser, kommer til å reise nå med jevne mellomrom for å sitte i stedet hvor det finnes inspirasjon, og det gjør det ikke i Storgata 5 ved Oslo S. Grunnen til hvorfor vi blir så glade, og også kanskje liksom misliker noe av influenseren, er nettopp fordi at man er veldig flinke til å vise personlige sider og ta det med inn i hverdagen, og ikke vise det som er nødvendigvis bare sminket på. Og i hvert fall for oss i næringslivet, da, i B2B-sammenheng, så er det jo veldig uvant at man er personlig, for der er det jo utgangspunktet veldig corporate og tenker liksom veldig opptatt av logoer. At liksom, man skal snakke corporate, men det vi vet er at det er ingen som forelsker seg i logoer, men man forelsker seg i personligheter. Og derfor så har vi gjort om hele snakken vår og selskapet vårt da, til å være et menneske, og ikke bare en logo. De er veldig var på å vise nettopp den scenen, for det er jo det vi har lyst til, og vi lager program hvor vi kan virke hver dag i bransjen. Ja. Men at det er mange som synes det er litt skummelt, da. Eller kan bare ikke gjøre det. Ja, det er jo, det mener vi er så jævlig selvmotsigende, da. Fordi at bransjen skal liksom fronte influensere og og liksom prate om, liksom, du må vise kvisa og du må fortelle gode historier, ja. Men så er det ingen som tør å liksom vise innsiden, da. Ok, supert. Men tusen takk for praten, for da var det fint i lovmålsmenning. Jo, takk for det, like måte. Ha det godt. Det er så lite innsikt. Og spennende å høre at hun som har pratet da med noen aktører som var på Vixen-konferansen, ikke er så villig til å dele fra innsiden. Jeg trodde det var liksom hele poenget med å bare drive med influencer marketing, at det skal være rått og ekte. Men kanskje det ikke er det likevel. Stopper opp. Skuespare. Det er nesten sånn... Ja. Jeg blir for logisk. Forklare mer da. For dumme ting, kanskje? Mm. Hvis du har en setning da, reverse engineering liksom, hvordan forklarer du det her? Hvordan bryter du det ned? Mm. Hva er det folk kanskje ikke skjønner da? Sett meg ned, det var jævlig bra sagt. Lager du middag? Ja. Definisjonen av en influencer er veldig vag, og at den blir brukt feil, det er liksom det første. Og nummer to, at disse influenserne som da tidligere ikke har fått betalt for å dele innhold, men som har vært da helt rå og ekte fra starten av og delt
liksom hobbyen sin, innblikk i hverdagen, vært underholdende, liksom de har alle har kjørt et annet løp og så har de bygd en følgebase basert på det. Og så plutselig så opplever de en eller annen form for kommersiell suksess. Og det som skjer da er at hele feeden deres blir egentlig bare en svær reklamefeed. Og jeg tror, det er min hypotese, at jo flere influensere som blir skapt, og når jeg definerer en influenser nå, så er det igjen en person som får betalt for å dele statusoppdateringer. At den følgebasen kommer sakte men sikkert til å føle mistillit til disse menneskene. Fordi liksom før i tiden, da du og jeg var yngre, så vi på TV. Og så, da vi så på TV tidligere, så var vi på en måte låst til å måtte se reklame. Fordi det var greia. Men etter hvert som at våre valgmuligheter med hvor vi skulle fokusere øynene våre på, og hvor vi skulle bruke tiden hen, ble så mye større, så ble jo ikke reklame på TV lenger noe morsomt. Det ble jo noe vi spolte over, eller at vi nå da, sånn som vi ser, at vi streamer, at vi heller betaler for innholdet. Og det samme tror jeg kommer til å skje i influenserverdenen, at det kommer til å være et lite sånn opprør fra menigmann, som da enten velger å si fra, eller da velger å unfollowe. Og at, ja, så jeg tror det kommer en liten sånn der backlash på akkurat det der. Og så tror jeg også at... Hei, Lukas! Jo, det går bra. Hyggelig å få en telefon fra deg. Ja? Du, faktisk, jeg blir filmet mens jeg snakker med deg nå. Det synes jeg er kjempekult og veldig gøy at du har lyst til å fronte det, fordi er det en ting man dessverre ikke ser så veldig mye av, så er det jo bak det glansbildet. Som faktisk de aller fleste, som egentlig de aller fleste gründere kjenner seg igjen i, og som de aller fleste som ikke er gründere gjerne vil høre om. Og ikke bare de flotte historiene om nye fundingrunder på titalls av millioner, og at alt går så veldig bra. Fordi veien dit er ganske lang. Ja, jeg er helt enig, og jeg sliter med masse ting kjærlig. Ja. Men det er jo både... men det jeg leser da, inkludert i skifter, er jo som regel altså, solskinshistorien, ikke sant? Men, ja. Men det er jo ikke, det er ekte, men det er bare en del av sannheten da, ikke sant? Så det hadde vært jævlig kult hvis du hadde vært interessert i da. Absolutt. Skulle vi tatt en prat om hvordan da? Ja, nei, men la oss gjøre det, Lukas. Jeg synes det er kjempekult, ja. Kult, da hører du fra meg snart. Kjempebra. Yes, vi snakkes. Ha yes, ha det da. Det er jo ikke, det er ikke en tilfeldighet at skifter lykkes. Det er jo ikke en tilfeldighet. Når han kom med en sånn forespørsel, det synes jeg er dritbra. Og det er jo noe av det jeg savnet med å vise gjennom NRM. Men det er jo ofte da kameraet ikke ruller. Det er jo når det svider opp i huet med alle kjipe tanker om det å være gründer og all den jævla struggle som foregår. Så... Hvis jeg kan bidra til å løfte frem det og få en arena for å kanskje ikke snakke for alle, men kanskje snakke for noen og løfte frem de historiene som alt fra liksom HR-ting, dårlig likviditet, diverse utfordringer, at en dag for en grunn det går sånn opp, ned, opp, ned, opp, ned, opp, opp, og så er det helt nede i bunnen igjen. Alt skjer i løpet av 8 timer. Det synes jeg var veldig kult, så det må vi følge opp. Kiss the good life, good, good, good. Kiss the good life.